Bildeboka er ofte en veldig komprimert historie, altså det er ganske få sider. Tekstene er ofte ganske kortfattet, nesten som dikt. Og det kan være krevende å skulle si mye med få ord. Jeg heter Stian Hole, jeg er utdannet illustratør, og jeg jobber med å lage bildebøker. Både skriver tekster og lager bilder. Når jeg jobber med en fortelling, så er det jo et sånt underliggende ønske, eller det som ligger der hele veien, det er jo et ønske om at den som leser fortellingen skal føle noe, eller tenke noe, eller at det skal kunne åpne noe opp. Det er en slags noe man streber etter da, når man jobber med å lage en fortelling. Og da er det jo en måte å gjøre det på, det er selvfølgelig å bruke rekvisitter og symboler og metaforer. Ikke sant? Om det regner spiker eller om det regner jordbær, det kan få den som ser på til å føle eller huske ulike ting. I starten av fortellingen så etablerer man, det er ganske viktig, ganske tidlig må du etablere hvem er det denne fortellingen handler om, ikke sant? Det er to bestekompiser, og det er den ene har en som savner bestevennen sin, som har måttet flytte til Australia. Så han valgte jeg da å gjøre litt sånn gjennomsiktig, for han er ikke der lenger, men han savner han. Så i sånne samarbeidsprosjekter så handler det ofte om å legge noe til, ikke sant? Her er et verdenskart. En prikk med Australia, der de har flyttet til. Det er forskjellige tidszoner og kanskje, ja. Så rekvisitter på en måte som man kan gå litt på tur i, og som kanskje man kan bruke til noe, eller kanskje man kan danne seg et bilde av hvordan det var hjemme hos dem. Og sammen med teksten, så er det en del, det er ganske mye informasjon. Ikke sant? Det er ulike lag med ulike nivåer med informasjon. Det er det ofte i bildeboka, og det er interessant og spennende. Et ord som jeg synes er nyttig når man snakker om bildeboka, det er det ordet som heter kontrast. Også ting som er motsetninger. Det er noe som skaper spenning. På samme måte som møte mellom ord og bilde kan skape spenning i bildeboka. Og kontrast kan være sånn at når du blar om, så flytter du deg for eksempel fra et oversiktsbilde til et nærbilde, eller fra inne til ute, eller du bytter perspektiv og synsvinkel. Så det er noe man kan være oppmerksom på når man leser en bildebok og blar. Hva er det som skjer? Hvordan er rytmen i fortellingen da? Det som er fascinerende med bildeboka, synes jeg, det er mulighetene den har, fordi den både forteller med ord og med bilder. Og så er det fascinerende hva dialogen mellom ordene og bildene kan føre til i hodet på leseren. For det er der de på en måte settes sammen. Når man snakker om bildeboka, så er det et ord som er ganske nyttig, som heter ikonotekst. Og det var det en svensk litteraturforsker som først begynte å bruke på 80-tallet. Og det er interessant fordi ikonotekst er på en måte den egentlige teksten i bildeboka. Altså det er summen av ordene og bildene som settes sammen da i hodet på leseren på hvert oppslag. Det er det som kalles for ikonotekst i bildeboka. Jeg tenker at litteraturen og kunsten har andre egenskaper enn, altså det er ikke matematikk, altså det er ikke sånn at det er så lett alltid å ha, at det er fasit, eller at det kan brytes opp i veldig sånne bestemte, definerte båser. Det er nettopp det som er det fine med litteraturen, at den kan brukes på ulike måter av ulike mennesker. Altså det som er interessant er hva den får deg til å føle, eller tenke, eller hvilke bilder den fremkaller. Og det er verdifullt i seg selv. Uten at man må tenke at man skal være flink, eller
forstå alt eller klare å putte alt i kjente båser. Det kan være også en glede i det å dra på oppdagelsesferd eller å oppleve at man husker noe eller føler noe eller sjanser noe. Det har en egenverdi med kunst og litteratur, tenker jeg.